Hei, i denne episoden her skal vi se på bruk av lokale og globale variabler i funksjoner i Python. Og for å illustrere det her så har vi laget et lite program som i og for seg ikke gjør noe nyttig, men det illustrerer i hvert fall lokale og globale variabler. Vi har laget noen funksjoner som vi ser har navn etter norske fylke. Vi har en funksjon som heter Aust-Agder, en som heter Akershus, og så har vi en som heter Svalbard, for så vidt ikke akkurat et fylke. Og vi har en main-funksjon som den gjør ikke noe annet enn å kalle først det ene fylket, så ber den brukeren trykke enter for å gå videre, så kaller den andre fylket, ber gjennom enter, og så kaller den den tredje funksjonen og ber gjennom enter for å gå videre. Det er det eneste som skjer, og vi ser her kaller vi main-metoden, så hovedprogrammet vi er her kaller den her, så den kommer til å gå opp hit og da først be Aust-Agder om å gjøre sine ting som den vil gjøre her, så Akershus og Svalbard. Så vi kan ta og prøve å kjøre det først, eller først er det jo spennende om det overhovedet kjører. Vi ser at vi får ut fylkesmann i Aust-Agder, det er Øystein Djupedal. Trykk enter for å gå videre. Gjør vi det. Så ser vi at vi får en feilmelding som ser ganske lang og stygg ut, men det er ganske egentlig greit å se. Det er lurt å lese nedefra og opp. Så vi ser nederst vi har en name error, et navn som ikke var definert, nemlig fylkesmann. Selv om vi husker jo at vi har definert det i programmet vårt, det står her oppe. Men feilen har ikke oppstått i funksjonen Aust-Agder. Vi ser den har oppstått i funksjonen Akershus. Så hvis vi ser på nest nederst linja, så ser vi her er linja der, der den protesterer. Print fylkesmann i Akershus er fylkesmann. Så det er den linja som står her. Og det her illustrerer nettopp poenget med lokale variabler. Selv om vi har definert en variabel fylkesmann her, og vellykket brukt den her, så gikk det ikke bra å bruke den her, fordi at den variabelen er kun synlig. Den er definert inni metoden Aust-Agder, og er da kun synlig inni funksjonen Aust-Agder, og er da kun synlig i den funksjonen Aust-Agder. Så her går det an å bruke den, men ikke noe annet sted. Så man kan si at skopet til den lokale variabelen her, altså området der den er gyldig, er akkurat bare her. Det er den sitt skop. Og prøver jeg å bruke den noe annet sted, så vil det ikke gå bra. Vi kunne selvfølgelig ha lagt til flere programsetninger i Aust-Agder, og der brukt variabelen fylkesmann, men vi prøver å bruke den her. Det går ikke. Og en annen grunn til at det går galt er at det her står fylkeskvinne. Så det finnes to måter å rette feilen på da. Vi kan bytte den her til fylkeskvinne, eller vi kan bytte her til fylkesmann. Og i den graden skal holde seg til offisielle betegnelser, så er det jo det det heter, uansett kjønn på den som har vervet, så vi kan gjøre den rettingen. Og da får vi håpe at hele greia virker. Vi lagrer, kjører på nytt. Aust-Agder oppfører seg som før. Og nå virker også Akershus. Den skriver ut at det er Valgerd Svarstad Haugland. Vi får som en feedback her den siste setningen vi endrer på. Vi kan trykke enter for å gå videre. Og sysselmann på Svalbard kommer også ut riktig. Så her virker det nå. Det som er viktig å merke seg nå her, altså at selv om vi nå har to plasser definert en variabel, eller brukt variabel fylkesmann, så er det to ulike variabler. Det her er en variabel som kun er synlig inni funksjonen Aust-Agder, og når Aust-Agder-funksjonen er ferdig, vil den opplysningen bli glemt, og lagerplassen blir frigjort til noe annet. Det her er tilsvarende en annen variabel som kun er synlig inni funksjonen Akershus, og som igjen vil bli da
plassen vil bli frigjort når den er ferdig. Så vi kan, vi ser at hvis vi prøver her, print fylkesmann, så skal det ikke virke. Vi kan prøve å kjøre det bare for moroskyld. Aust-Agder virker, Akershus virker, men så får vi en feil når vi prøver å kjøre Svalbard. Og vi ser nettopp vi har fått at fylkesmann, altså navnet, ikke er definert. Det er jo definert her oppe og her, men i funksjonen Svalbard er den ikke definert. Så det navnet er ikke synlig, og den sier at her er det navnet ikke definert. Vi ser at det har skjedd på linje 12 i koden i funksjonen Svalbard. Så det gikk ikke. Vi kan prøve å ta den vekk igjen. Vi kan se hva skjer om vi prøver å bruke den i hovedprogrammet i stedet for. Print fylkesmann. Kjør igjen. Ok, lagre, ja. Aust-Agder virker, Akershus virker, Svalbard virker, slår enter. Og igjen, en feil, name error, fylkesmann not defined, og nå skjedde det i linje 23, som, ja, hvis vi går hit og setter markøren der, så ser vi jo nede til, helt til høyre her, at det står at vi nå er på linje 23 med markør. Så det var nettopp den linja her, vi nå fikk feilmelding. Så det viser at en lokal variabel, den er da synlig kun i den funksjonen der den ble definert, så vi kan bruke den her, for eksempel, kan vi bruke den variabelen, og vi kan selvfølgelig legge til flere setninger i Aust-Agder og der også den nevne fylkesmann. Hvis vi bruker variabel fylkesmann her, så er det en annen variabel, men det går jo også bra, for vi har definert den her. Prøver vi å bruke fylkesmann i Svalbard-funksjonen, i main-funksjonen, eller i hovedprogrammet, så vil det ikke virke, fordi der er noen sånn variabel ikke definert. Ok, hva bruker vi da lokale variabler til, når det kun blir husket inni funksjonen? Det er jo typisk til mellom regninger og sånt, altså hvis en har midlertidige resultater når en holder på med en funksjon, så er det lurt å ha lokale variabler til å ta vare på de midlertidige resultatene. Akkurat her gjør vi jo ikke noen kompliserte beregninger, det er bare et tulleksempel. Men hvis en driver og, ja, for eksempel løser en del matematiske ligninger, altså mange ligninger med mange ukjente, så vil en jo typisk ha mellomregninger underveis som en trenger å ta vare på, fordi det blir for komplisert å ha hele utregninger som en programsetning. Da kan vi også se på globale variabler. Det er jo da det motsatte av lokale variabler. Det er en variabel som er synlig i hele programmet, altså både i hovedprogrammet og i alle funksjonene. Vi kan lage variabel som heter statsminister, og vi gir den en verdi. Så den her nå skal vi kunne klare å bruke alle sted. Vi kan statsminister i Aust-Agder. Statsminister sånn. Vi kan bare kjøre det først for å se om det virker. Kjøre der. Og vi ser at det har fungert. Den skriver nå ut fylkesmann i Aust-Agder, Øystein Djupedal. Statsminister er Erna Solberg. Så det ser vi, selv om den ble definert utenfor funksjonen, så er den også synlig inni funksjonen, fordi det er en global variabel. Så igjen, hvis vi snakker om skop, den variabelen her, fylkesmann, har et skop som kun er det området her. Det er bare der den er definert og vil bli forstått.
Og den variabelen sysselmann har et skop som bare er det området her. Mens den variabelen her statsminister, den har et skop som er hele det her området. Så den vil vi kunne bruke i hovedprogrammet. Vi kan bruke den i alle funksjonene, Aust-Agder, Akershus, Svalbard eller Maine. Så ja, bare for å ha vist det, så ingen tror at det blir lurt, så kan vi legge den til her også, statsminister i, ja, da kan vi skrive Norge her da, og vi kan legge til en, nei, vi tar den der heller. Statsminister i Norge er fortsatt, kan vi skrive der, så vi ser forskjell på printsetningene våre. Vi kan kjøre det. Og vi ser at Aust-Agder fører seg som den skal. Og vi ser at Akershus, den har jo ikke blitt endret noe her nå. Og Svalbard har ikke blitt endret. Og så ser vi at det her er printsetningen vi hadde i Maine. Statsminister i Norge er Erna Solberg, og det her er printsetningen vi hadde helt nederst i hovedprogrammet. Statsminister i Norge er fortsatt Erna Solberg. Så vi ser den variabelen her, som vi sa, har et skop som er hele det området her. Vi kan klare å bruke den både her nede i hovedprogrammet, vi kan bruke det inn i en metode, eller vi kan bruke det i en annen metode. Men det viktige da er at den må ikke defineres inn i en metode, for da blir den inn i en funksjon, sorry, da blir den lokal der, men vi må definere den ytterst i programmet, helt ute på margen, før funksjonsdefinisjonene begynner. Ja, hvis den nå skulle endre den her global variabelen, det ser vi at vi har nå kommet ned til hit i lista av det vi skal gå gjennom, så kan vi ønske å endre en global variabel, og særlig da hvis vi ønsker å endre den inn i en funksjon, for at vi kan endre den ute her, det ville jo ikke vært noen overraskelse, men hva om vi ønsker å endre den inn i en funksjon, så altså, vi prøver oss her. Aust-Agder prøver å erobre hele Norge. Så måten å gjøre det på er å forsøke å endre innholdet av variabelen statsminister, slik at ens egen fylkesmann i stedet for blir statsminister. Vil det fungere? Vi prøver å kjøre det. Og vi ser i alle fall at Aust-Agder i sin printsetning sier nå at statsministeren har blitt Øystein Djupedal, men Akershus virker som før, Svalbard virker som før, og når vi kommer nederst her ser vi at vi får ut statsminister i Norge er Erna Solberg i main funksjon, og vi får statsminister i Norge er fortsatt Erna Solberg i hovedprogrammet nederst, som er da her. Så det her var ikke helt vellykka. Vi ser at i printsetninga som var inne i Aust-Agder funksjonen så kom det riktig nok ut at nå var Øystein Djupedal statsminister, men den har ikke klart å endre på innholdet av den globale variabelen, for når vi skrev ut her og her, så kom fortsatt Erna Solberg, som vi ser her. Det var kun her oppe, statsminister i Aust-Agder, at vi fikk ut Øystein Djupedal, mens her fikk vi fortsatt ut Erna Solberg. Grunnen til at det der ikke fungerte er at når Python skal tolke eller kompilere den setningen her,
statsminister lik fylkesmann, så tolker den det som at det her nå er et forsøk på å opprette en lokal variabel som heter statsminister. Så det finnes en global variabel som heter statsminister, den inneholder Erna Solberg, så oppretter den her en lokal variabel, som altså en annen variabel, som også heter statsminister, og i den putter vi verdien vi hadde her, altså Øystein Djupedal. Så når den da skriver ut her, så bruker den da sin lokale variabel, og hvis den har en lokal og en global variabel som har samme navn, så vil den i den aktuelle funksjonen da bruke den som er nærmest, nemlig den lokale variabelen. Så hvis vi ønsker å faktisk endre den globale variabelen, så må vi gjøre en liten fiks ting i tillegg her, for sånn som vi gjør det nå, så oppretter den en lokal variabel i stedet for. Så vi trenger å få gitt Python beskjed om at her ønsker vi faktisk ikke å opprette en lokal variabel, vi ønsker å endre på innholdet av den globale variabelen. For å gjøre det, vi kan gjøre da tilsvarende forsøk i Akershus, så må vi skrive global, og så navnet på den variabelen. Så hvis vi skriver global statsminister, så har vi gitt beskjed om at nå ønsker vi faktisk ikke, altså når vi nå gjør her nede, når vi her nede skriver statsminister lik fylkesmann, så er det ikke et forsøk på å opprette en lokal variabel med det navnet, men det er faktisk et oppriktig forsøk på å endre innholdet av den. Det er det som den global her betyr. Det er en erklæring om at vi ønsker faktisk i funksjonen å endre innholdet av en global variabel. Så nå skal vi se, det er da den eneste forskjellen på det vi har forsøkt i Akershus og i Aust-Agder. Det er at vi i Akershus skriver global før vi gjør den endringen her. Vi kan kjøre modulen. Ja, Aust-Agder påstår at Øystein Djupedal er statsminister. Akershus virker tilsynelatende som før vi har ikke tatt med noen printsetning om statsministeren. Men vi skal se når vi kommer til mål her, at den har faktisk fungert. Vi ser at statsminister i Norge, nå ble Valgerd Svarstad Haugland, både i main-metoden og i hovedprogrammet. Og det er da nettopp på grunn av den global, som gjør at vi klarer å endre verdien av statsminister der. Ja, alt i alt er jo det her bare et tulleksempel, men det det har vist i hvert fall er at lokale variabler har et begrenset skop. Navnet fylkesmann for eksempel her gjelder kun her, og navnet statsminister, som her blir tolket som opprettelsen av en lokal variabel, gjelder også kun her. Så den variabelen statsminister som finnes lokalt inne i Aust-Agder har bare det lille skopet her nå. Mens statsminister som er deklarert globalt har hele det her skopet, og når vi da skriver inni en funksjon global statsminister, så har vi muligheten til å endre på innholdet av den globale variabelen. Ikke nødvendigvis noe lur ting å gjøre, det kan dere lese om i pensumboka hvorfor det ikke er anbefalt. Så det en heller bør gjøre hvis en skal kommunisere mellom funksjoner og hovedprogrammet, er å bruke parametre, som jo da står i parentes her. Vi sier ikke noe mer om parametre i det her eksempelet, men vi kan vise det i andre eksempler.